Galaterbrevet 4:6. Her mangla Alexandriske bibelnar tvei sera tydningar mikil ord. Viktor sier, Galaterbrevet 4:6, ta du ikke trælur langur, men sonur. Og du sonur, ta du òsne arvinge vi gode. Altså, hatt så jeg sier det akkurat som hatt bullshit. Hatt bullshit, du kanst ikke være arvinge vi gode. Det er slett det som at det verste lærer i høver, at vi arvingar vi gode. Vi arvingar tja gode, vi arva han, vi arva det som han vil gjeva. God arvar han ikke. Ikke utan at det sier bare til Jesus, og det gjør det altså ikke her. Hette Alexandriska lortet tja Dahl sier, så du ikke langt trælur, men sonur. Men du sonur, så du arvinge fyrir Guds sætjer. Det som manglar, det la meg lesa det i en ordentlig bibel, King James. Galatians 4:7. Wherefore thou art no more a servant, but a son. And if a son, then an heir of God through Christ. An arvinge tja gode, Jögnun Krist. Det Jögnun Krist, du vet arvans tja god utan Krist. Vi skulle komme ut Jögnun han. Vi ikke komme ut Jögnun han, så arva vi først tja god, eller god, eller nekka som helst. Først King James. Hvers vegna til ikke langur trælur, ikke langur tænare, men sonur. Og sonur, ta arvinge Guds, og Jögnun Krist. Og Jögnun Krist, de årene standa og i Textus Receptus, gamla danska, så du ikke lenger en træl, men sønn. Men du sønn, da du også Guds arving, formeddelst Kristum. Det altså formeddelst Kristum, vi ser her, vi OM-ending. Hatt her atre ta i dæner hatt og kvarjumfall enda. Og Luther, han sier, aber Kinder, so sind's auch Erben Gottes durch Christum. Ich las sollten halt Version nun. Durch Christum og Jögnun Krist. Vi ikke god utan vi fer Jögnun Krist. Til Jögnun han tog at vi samarvingar vi honom. Vi adoptera inn i Guds familie og Jögnun til at God gav sin son fyrir okkun, at dodja fyrir okkun. Tog han adoptera okkun. Vi blivin hans bød, vi Jögnun trunna av Jesus. Tog vi rattusgjørt, vi trygg og hans blau. Og til i Jögnun Krist at vi arvingar Guds. Ikke som Viktor sier, så fafrøyslige, at vi arvingar vi gode. Som vi sier, bullshit.